velkommen til en helt ny video. Nå har det tatt tid. Jeg vet, trenger ikke å si det. Jeg er borte og tilbake hele tiden, og sånn kommer det til å være frem til jeg flytter ut og har sluttet på skolen. Beklager, men... Hvis a girl have a lot to do, you know? Men i dag så tenkte jeg at vi kunne ha en god gammeldags innkjøpsvideo. Fordi altså, når det var sist gang jeg gjorde en innkjøpsvideo utenom liksom sånn haul, junkyard haul, haul, sånn type haul. Så jeg tenkte sånn, jeg var jo i Gdansk, og da shoppet jeg jo en del. Og så var det mange som sa sånn... Og så tenkte jeg sånn, jeg har ikke kjøpt så mye. Og så tenkte jeg, nå har vi en video vi kan gjøre. Da gjør vi den. Let's get on with the video. Vi var i Gdansk, Gamlebyen. Altså jeg og noen veninner. Og vi dro dit for å ha en jentetur-shop og kose oss på kvelden og drikke litt. Og litt sånn generelt hva man gjør på en jentetur. Så vi var jo på Madison kjøpesenteret. Og så var vi på et annet, jeg husker ikke hva det heter nå. Men det var tydeligvis det beste da i Gamlebyen. Et stort freaking kjøpesenter med... Oh, I had a lot of things. Jeg kjøpte veldig mye sminke. Men klær. Så jeg tenkte vi starter med klær, fordi det er det kjedeligste. Så bare gjør vi det som jeg alltid har gjort, og så... Kjør. Så jeg var på Zara, og der pleier jeg aldri å finne noe. Fordi, altså, hver eneste Zara-butikk jeg går inn i Norge, i Spania, hvor enn det er, så ser det ikke ut, altså, Zara. Har dere ikke folk som jobber og rydder på den butikken, eller? Det er som å gå inn i et svært sånt bomba-horehus, vet du. Sånn som rommet mitt ser ut. Klær der, klær der, klær der. Og så er det fullt av foundation på den genseren, og så... Her så var det faktisk veldig fredfullt og veldig bra. Her var det pent å se på. Det var, jeg ble sjokkert, jeg var helt i sjokk. Så fant jeg faktisk to ting. Den beste tingen er den her. Og det her er en genser som er cropped. Det er på en måte kuttet av. Så står det noe shit her. Sunset chasers. Ja, og masse greier. Og liksom teksten driter jeg hva som står. Men generelt genseren. Skitsnygg. Sitter veldig fint. Og så er den veldig sånn løs i armene. Og så stopper den liksom sånn. Nei, den var helt perfekt. Jeg lærte at det er sånn genser lenger sånn. Og den er vel i small. Var på salg. Det var helt... Sjukt hvor mye det var på salg, altså, fy fader. Altså, det er jo så basic, da. Men det er jo også så fint, synes jeg. Leita nå i evigheter etter en fin singlet som ikke ser ut som de jeg hadde med av sex. Og som sitter bra, og som ikke er gjennomsiktig på puppene, for jeg ikke bruker BH under dem. Og da fant jeg den her. Litt special, er nå. Det er bare en vanlig singlet som har veldig sånn stretchy stoff. Er sinnssykt deilig. Får puppene til å se bra ut selv uten BH. Ja, jeg vet hva dere tenker sånn. Amalie, det er jo ikke puppe, hva snakker du om? Selv en nippel kan se bra ut. Og den her er i små, helt enkel, hvit, singlet 2. Ok, og så var vi innom Pull & Bear, fordi jeg vet at Pull & Bear på hele kjøpesenteret, for det var sånn, elsker Pull & Bear. Da hadde de nesten ikke en dritt, altså jeg snakker, den Pull & Bear-butikken der, den hadde ikke så veldig mye, og da ble jeg litt skuffet. Men det jeg fant var noe jeg absolutt ikke trenger. Men da gikk jeg inn på det kjøpesenteret med en Svea-jakke som var veldig varm. Det var snakker 40 varmegrader inni denne jakka. Jeg tenkte at da, nå må jeg ha meg noen tynnere jakke og sånn. Så fant jeg denne her. Den er jo dritkul. Jeg vet ikke om det er jente eller guttegenser for å være ærlig. Er en Ola-jakke som ser sånn her ut. Sånn her bak. Og armene blir liksom sånn... Washed out. Og det som er så bra med den her er at den på en måte stopper ved hoftene, så den liksom ikke henger over, for det har jeg veldig mange av. Jeg har vel 2-3 Ola-jakker pluss den her, så da blir det en del. Vi må stoppe med Ola-jakker, denim. Den var sinnssykt fin, og jeg bare elsket den. Og den her er også i små. Jeg bare digger den, så jeg måtte bare ha den. Den skrek, og da skjedde det. Og andre ting jeg kjøpte på Bloomberg var noe jeg i hvert fall ikke kunne gå fra. Det er en nøkkelring med en pusekatt som har sånn deilig pels, og jeg bare blir med hjem, vær snill. Den er altså så søt, så jeg måtte ha den. Og så var jeg innom Bershka, og der har jeg hørt veldig mye bra om. Jeg har egentlig aldri vært innom Bershka sånn ordentlig før nå. Men da fant jeg meg faktisk en bukse som heter Mom Jeans, og det er sånn, Amalie med løse bukser, er det noe nytt? Så da fant jeg en svart Mom Jeans, eller da Girlfriend Jeans, eller Boyfriend Jeans, eller hva du vil kalle det. Den var svart, og det har jeg ønsket meg. Den er høy i livet, og så går den ned og er en brett, eller du kan bare bretten, så ser den sånn her ut bak. Den fremhever rumpa veldig bra. Jeg har ikke rumpa, men det får jeg faktisk bitt litt i den buksa her. Da er det egentlig bare en sånn løs bukse som man bretter opp på buksa, nei, bretter opp nederst, og sånn for ro i sjela av det. Måtte jo ha den da. Jeg har fått problemer med å shoppe her. Og så fant jeg en annen ting på Bershka, og det her er en guttebukse, fordi jeg fant militærbukser i jentebukser, og de var så stramme, og jeg tenkte jeg, det må jo være en militærbukse som er slakk. Og da fant jeg en guttebukse. Den ser sånn her ut. Etter høyt i livet. Og så kan man i tillegg knyte den som var perfekt. Og jeg tok den her i ekstra smål. Jeg kunne godt hatt den i smål. Men den passer. Men jeg kunne hatt den i smål så den ble enda løsere. Fordi man kan jo uansett knyte den i livet. Men
Den er jo ikke for liten eller noe, men jeg kunne hatt den en størrelse større. Og så var vi på et outlet, både Nike og Adidas og alt sånt der. Da kjøpte jeg mer to ting. Ja, jeg kjøpte meg egentlig fire ting, men to av tingene var en gave. Så da får jeg bare vise det jeg kjøpte til meg selv. Jeg har en treningsgenser fra Nike. Altså, alt det jeg kjøpte var på Nike, og det var to ting. Ja. Og den ser egentlig bare sånn her ut. En helt vanlig treningsgenser. Den her var ekstra small, fordi de hadde ikke small, de hadde bare medium og ekstra small. Da tenkte jeg, my titties ain't here. Extra small will do. Men veldig fornøyd med det. Så kjøpte jeg meg en treningsgenser som denne er små da. Ser sånn her ut. Så har den sånn glidelås her. Og så ser den sånn ut bak. Veldig vakker. Liker den veldig godt. Så var det en sånn veldig rar ting jeg kom over da. Fordi det var liksom sånn masse dritt som ble solgt i på det kjøpsenteret. Da kunne jeg ikke holde meg unna en sparebørse med en pus som kommer opp her. Så jeg orker ikke å skru den på, fordi at jeg har ikke batterier i den. Men det kommer en pus opp der. Så legger du pengen her. Så kommer den og tar pengen og drar ned. Så gæren kattedama jeg, så jeg måtte bare ha den. Nå kan vi gå over til sminka, for det er kanskje det jeg er mest morsomme. Og da kan vi egentlig bare starte. Jeg kjøpte The Balm Dessert, som er på en måte en bronzer. Men de sier det er en bronzer slash blush, men det er jo en bronzer, vil jeg si. Og den har jeg hatt før, men den knuste, så jeg måtte ha den i. Den hadde jeg vel for to år siden eller noe. Og så tok jeg med meg noe satansdyrt som jeg angrer på at jeg kjøpte, fordi jeg tok feil. Jeg kjøpte Marc Jacobs sin Invisible Undercover Primer. Og jeg skulle ha den med, som var med glød. Altså med sånn, som var sånn highlight-typ. Og da tok jeg jo selvfølgelig feil. Men den funker. Den jeg har hørt, den her er veldig bra også. Men da dreit jeg meg litt på leggen. Men det går fint. Så kjøpte jeg meg faktisk en ny foundation. Dette er Make It Forever Professional, ja. Ultra HD. Og den her dekka ikke en dritt i forhold til det jeg trodde den skulle gjøre, for jeg hadde hørt så mye bra om den. Men den dekka jo ikke noe, så jeg må blande inn med Estée Lauder Double Wear Foundation igjen, men jeg har det gått bra. Ja, den var også ganske dyr, så jeg ble litt sjokka. Og så kjøpte jeg Kat Von D sin Lock It Concealer. Tror du ikke jeg kjøpte feil farge der også da? Jeg kjøpte jo med rosa undertone, jeg har gul undertone i huden min. Jeg kjøpte med rosa undertone, så den funker jo ikke til en dritt. Men til noe som gikk litt bedre, så kjøpte jeg nye av Kat Von D sine liquid lipsticks, holdt jeg på å si. To sånne i to nude brune farger. Den ene her er i Ludwig, og den har jeg på meg nå. Og den andre er i Bow and Arrow. Veldig fine. Jeg liker de veldig godt begge to. Og så kjøpte jeg også lip liner fra NYX, og det her er matte lip liner i fargen Los Angeles. Den er ganske mørk. Den har jeg under den her, men den er ganske mørk som brun nude. Så den er fin. Kjøpte jeg også noe fra NYX, og det her er to pigment som skreik til meg. De skreik, bare se hvor nydelige de er. De bare glinser og holder på, vet du. Så den ene her er i fargen 06, og den andre er i 04. Så den er 04 og den er 06. Jeg har ikke prøvd den, men jeg vet at de er bra. Og endelig så fikk jeg hendene mine på Urban Decay sin Heavy Metal Liner. Og den her er i fargen Midnight Cowboy. Jeg ønsket meg den her så lenge, og den har alltid vært utsolgt. Så endelig så fikk jeg kjøpt den. Veldig glad for det. Og så kjøpte jeg meg en ny Becca highlighter, for den jeg har fra før, i Rose Gold. Den knuste. Og da kjøpte jeg Becca Moonshine, som egentlig bare ser sånn her ut. Og den har jeg også på meg nå, så det er jeg veldig fornøyd med. Så det siste jeg kjøpte av sminke er et Inglot Free System palett, som jeg da lagde selv. Jeg ser for å ødelegge det når jeg åpner nå. Dette er fargene jeg valgte meg ut. De er veldig sånn, jeg valgte 8 av et tier på det. Litt sånn gul og litt sånne farger jeg har det også på i dag. Ja, jeg vet ikke, jeg synes det var de fineste fargene, så tok jeg egentlig det. Og jeg gidder ikke å snu hver eneste farge og vise hva det er. Det orker jeg ikke nå. Så det her var egentlig haulen min fra Gdansk, så ja, jeg håper egentlig dere likte det. Det var ikke så alt for mye å på en måte lage en video om, men jeg håper i hvert fall dere likte at det var en litt sånn gammeldags video. Fordi jeg husker jeg gjorde veldig mange av de før. Men da håper jeg dere likte videoen, og så snakkes vi med neste. Ha det!